Leksjon 1. Konferanseøkter. Hei! Jeg deltar på denne konferansen. Har du vært på noen økter ennå? Ja, jeg deltok på noen interessante i morges. Det er flott. Hvilke emner dekket de? De diskuterte innovasjon innen teknologi og utdanning. Det er viktige temaer. Lærte du noe nytt? Absolutt. Jeg fikk noen gode ideer til arbeidet mitt. Det er kjempebra. Nettverk er også en stor del av disse arrangementene, ikke sant? Ja. Jeg møtte noen inspirerende mennesker i pausene. Jeg vil gjerne ha kontakt med likesinnede også. Leksjon 2. Kjæledyr og ubetjente dyr. Selv om vi foretrekker at kjæledyr ikke skal være uten tilsyn, forstår vi at det er nødvendig noen ganger. Nøyaktig. Noen mennesker har travle timeplaner. Hva tror du er den beste løsningen for dette? Kanskje leie inn en dyrepasser eller bruke en barnehage for kjæledyr? Det er en god idé. Det holder kjæledyr trygge og glade. Ja, og det gir eierne trygghet. Hva med å trene kjæledyr til å bli mer selvstendige? Det kan også hjelpe. Det tar imidlertid tid. Ekte. Tålmodighet er nøkkelen når du trener dyr. Leksjon 3. Oppdrett av indianere. Visste du at indianere levde av jordbruk i dette tørre området? Ja, de dyrket flere avlinger for å overleve. Det er utrolig hvordan de tilpasset seg miljøet sitt. Absolutt. De var dyktige til å bruke tilgjengelige ressurser. Oppdrett må ha vært utfordrende under slike forhold. Ja, men de utviklet teknikker for å få det til å fungere. Kunnskapen deres om landbruk er imponerende. Det er det virkelig. De forsto landet og dets behov. Moderne jordbruk kunne lære mye av deres praksis. Leksjon 4. Kjolestørrelser. Fant du noen kjoler som passet til deg? Ja, heldigvis hadde de kjoler i forskjellige størrelser. Det er flott. Har du prøvd noen få? Det gjorde jeg. Noen var perfekte, andre var litt stramme. Det er alltid hyggelig når de har et godt utvalg. Absolutt. Jeg elsker når butikker henvender seg til alle. Hvilken stil endte du opp med å velge? Jeg gikk for en klassisk look, noe enkelt, men elegant. Det høres deilig ut. Leksjon 5. Spennende endringer. Det høres spennende ut. Hva slags endringer vurderer du? Jeg vurderer å flytte til en ny by for en ny start. Wow! Det er en stor avgjørelse. Ja, men jeg føler det er på tide med noe nytt. Har du bestemt deg for hvilken by ennå? Jeg ser på noen få alternativer, men ingenting er satt i stein. Det må være morsomt å utforske valgene dine. Det er det virkelig. Jeg elsker å oppdage nye steder. Jeg kan tenke meg. Hva håper du å finne der?
Leksjon 6. Sunne valg. Absolutt. Og hva med sukkerholdige drikker? Unngår du dem? Ja, jeg prøver å begrense dem så mye som mulig. Det er smart. Hva drikker du i stedet? Mest vann og urtete. De er forfriskende. Jeg burde nok gjøre det samme. Det gjør en stor forskjell i hvordan jeg føler meg. Jeg kan se det. Har du prøvd noen nye smaker? Ja, jeg elsker å prøve forskjellige urteblandinger. Høres deilig ut. Leksjon 7. Internettproblemer. Ja, dessverre, Wi-Fi-signalet fortsetter å synke. Det kan være så frustrerende. Det er det virkelig. Jeg trenger en pålitelig tilkobling for jobb. Har du tenkt på å bytte leverandør? Jeg vurderer det, men jeg må undersøke alternativer. Det er en god idé. Jeg ønsker å sikre at jeg får best mulig service. Definitivt. Du vil ikke ha avbrudd under viktige samtaler. Nøyaktig. Leksjon 8. Forest Wonders. Har du noen gang utforsket de gamle skogene i nærheten? Jeg elsker de skogene. De er fulle av bregner og unike planter. Ja. Jeg synes variasjonen av bær er fascinerende. Vet du hvilke som er spiselige? Det gjør jeg. Noen bær kan være deilige, men du må være forsiktig. Definitivt. Det er utrolig hvordan disse plantene har tilpasset seg over tid. Høyre. Naturen har sin egen måte å trives på. Det er som en skjult verden. Jeg er enig. Å gå gjennom disse skogene føles som å gå inn i et annet rike. I tillegg er lyden av skogen så beroligende. Det er som naturens musikk. Ja. Jeg kunne bruke timer på å bare lytte og observere. Leksjon 9. Sentral bekvemmelighet. Det er ganske sentralt her, ikke sant? Ja, du har lett tilgang til alt. Det er et flott sted å bo. Jeg elsker hvordan alt er innen gangavstand. Nøyaktig. Gjør livet så mye enklere, spesielt for shopping. Og kaféene er rett rundt hjørnet. Perfekt for en rask kaffe. Ja. Jeg liker å besøke den lille kaféen med uteservering. Jeg også. Det er deilig å slappe av og se på folk. I tillegg er bakverkene der fantastiske. Jeg kan ikke motstå sjokoladecroissantene deres. Leksjon 10. Sliter med skjermtid. Jeg har prøvd å kutte ned på skjermtiden i det siste. Det er en god idé. Det kan imidlertid være vanskelig å komme seg løs. Jeg vet. Jeg har begynt å sette grenser for meg selv. Det høres ut som en smart tilnærming. Hvordan fungerer det? Det er utfordrende, men jeg føler meg mer produktiv uten distraksjonene. Jeg kan relatere. Jeg har lagt merke til at jeg har mer tid til å lese.
Nøyaktig. Å tilbringe tid utendørs er også forfriskende. Jeg har likt å gå tur i parken oftere. Det er en fin måte å koble fra og lade opp. Leksjon 11. Omplanleggingsløsninger. Jeg hørte at de flyttet noen av møtene. Ja, det gjorde de. Det ser ut til at de har funnet alternative løsninger. Det er bra. Det er viktig å være fleksibel i planleggingen. Absolutt. Det hjelper å holde alt på rett spor. Jeg setter pris på hvordan alle tilpasser seg endringer. Jeg også. Det viser godt teamarbeid og kommunikasjon. Det gjør arbeidsmiljøet mye mer positivt. Definitivt. Jeg føler meg mer motivert når ting går på skinner. La oss håpe dette fortsetter for fremtidige prosjekter. Leksjon 12. Reisedrømmer. Jeg vurderer å besøke Thailand. Det høres fantastisk ut. Når planlegger du å dra? Jeg håper å dra til høsten. Været skal være perfekt. Ja. I tillegg får du oppleve festivalene. Nøyaktig. Jeg har hørt at de har livlige feiringer. Og maten der skal være utrolig. Gleder meg til å prøve autentiske thailandske retter. Du må dele alle opplevelsene dine når du kommer tilbake. Definitivt. Jeg skal ta mange bilder for å vise deg. Leksjon 13. Urbane signaler. Visste du at signaler ble blokkert av bygningene i Toronto sentrum? Virkelig? Det hadde jeg ikke hørt. Hvordan ble det løst? Da CN Tower ble bygget, løste de problemet ved å justere teknologien. Det er fascinerende. Det er utrolig hvordan innovasjon fungerer. Ja. Det er interessant å se hvordan teknologien utvikler seg. Og hvordan den tilpasser seg urbane miljøer også. Nøyaktig. Byer er i konstant endring, og det samme er teknologien vår. Det får deg til å tenke på fremtiden til urban livsstil. Definitivt. Jeg lurer på hvilke innovasjoner som kommer neste gang. Leksjon 14. Historiske perspektiver. Mange mennesker mislikte kirkens makt en gang. Ja, og de ønsket Luthers ideer for endring velkommen. Det var en betydelig periode i historien, ikke sant? Absolutt. Den protestantiske reformasjonen hadde en enorm innvirkning. Det endret religionens og samfunnets kurs. Og det utløste debatter som fortsatt er aktuelle i dag. Ja. Diskusjoner om trosfrihet pågår. Det er interessant å se hvordan historien former vår nåtid. Faktisk. Vi kan lære så mye av disse hendelsene. Leksjon 15. Dyremøter. Så du apeshowet i dyrehagen? Ja. De apene gjorde triks for å imponere oss. Jeg elsket hvor lekne de var. Og det var en babyape som klamret seg til morens rygg.
Det var så herlig. Det smeltet hjertet mitt. Jeg vet. Naturen kan være så sjarmerende å se på. Det får deg virkelig til å sette pris på dyrelivet. Absolutt. Hvert dyr har sin egen personlighet. Vi bør besøke dyrehagen igjen snart. Leksjon 16. Faktureringsforvirring. Jeg beklager forvirringen rundt regningen. Det ser ut til at det var en feil, ikke sant? Ja, de belastet meg feil. Det kan være frustrerende. Har du kontaktet kundeservice? Det gjorde jeg. De var hjelpsomme og fikser det. Det er godt å høre. Det er viktig å løse disse problemene raskt. Nøyaktig. Jeg setter pris på deres raske svar. Det er en lettelse når ting ordner seg. Ja. Jeg skal holde øye med min neste uttalelse. Leksjon 17. Emosjonell musikk. Du vet, det kan virke dumt, men musikken var så pen at jeg gråt. Det er ikke dumt i det hele tatt. Musikk kan vekke dype følelser. Ja. Det knytter seg virkelig til hjertet. Jeg føler det på samme måte når jeg hører visse melodier. Det er utrolig hvordan musikk forteller en historie uten ord. Nøyaktig. Det kan ta deg tilbake til spesielle øyeblikk. Jeg elsker hvordan det kan løfte eller trøste oss. Ja. Det er et universelt språk vi alle forstår. La oss dele favorittsangene våre neste gang. Leksjon 18. Starte samtaler. Når du møter nye mennesker, er det best å begynne med enkle emner som hobbyer. Jeg er enig. Hobbyer er en fin måte å bryte isen på. Hvilke hobbyer pleier du å nevne? Jeg snakker ofte om min kjærlighet til å male. Det vekker interesse. Det er en fantastisk hobby. Maler du ofte? Ja, hver gang jeg finner litt fritid. Det er avslappende. Det burde jeg prøve. Hva liker du best å male? Jeg elsker landskap, de er så levende og fulle av liv. Det høres vakkert ut. Jeg vil gjerne se arbeidet ditt en dag. Leksjon 19. Populære programmer. Vel, det er dette sci-fi-showet som blir stadig mer populært. Virkelig? Hva handler det om? Den er full av uventede vendinger og fascinerende karakterer. Høres spennende ut. Jeg elsker en god plot-twist. Spesialeffektene er også imponerende. De trekker deg virkelig inn. Jeg gleder meg til å sjekke det ut. Hva er tittelen? Det kalles Galactic Adventures. Du burde se den. Jeg legger den til på listen min, ser du den ofte? Ja, hver uke. Det er min lille virkelighetsflukt. Leksjon 20. Farvel. Definitivt. Det var flott å se deg. Du også.
Ta vare og hold kontakten. Jeg vil. La oss planlegge å møtes igjen snart. Ja, det vil jeg gjerne. Vi kan ta igjen mer. Kanskje neste uke? Høres perfekt ut. Jeg sender deg en tekst senere. Stor. Ser frem til det. Jeg også. Ha en fantastisk dag. Du også? Leksjon 21, idrett og samfunn. Hørte du om endringene i sportsligaer nylig? Ja. Det er fascinerende hvordan historien former disse ligaene. Nøyaktig. Rettssaken fra 1896 påvirket virkelig ting, ikke sant? Det gjorde det. Det åpnet dører for mange spillere. Og nå ser vi mer mangfold i team. Absolutt. Det er en refleksjon av samfunnet vårt i utvikling. Jeg elsker hvordan sport kan bringe mennesker sammen. Jeg også. Det er en flott forener på tvers av kulturer. Og det lærer viktige livsleksjoner. Leksjon 22, sykepleie og samfunn. Det er mye historie bak sykepleie, er det ikke? Ja, det er interessant hvordan oppfatninger har endret seg over tid. Høyre. Mange sykepleiere ble sett i et negativt lys den gang. Nøyaktig. De ble ofte urettferdig dømt, ikke sant? Det er trist å tenke på stigmaet de møtte. Det er det virkelig. Men nå er sykepleie høyt respektert. Ja. De er avgjørende for helsevesenet vårt. Absolutt. Deres engasjement er inspirerende. Og de spiller en så avgjørende rolle i våre lokalsamfunn. Leksjon 23, hold deg organisert. Synes du lister er nyttige for å holde orden? Definitivt. De holder meg på sporet for alt. Jeg er enig. Det hjelper å visualisere hva som må gjøres. Nøyaktig. Dessuten føles det givende å sjekke ting. Ja. Det gir en følelse av prestasjon. Og det reduserer stress ved å håndtere oppgaver. Sikkert. Jeg kan ikke forestille meg livet mitt uten liste nå. De gjør livet så mye enklere, gjør de ikke? Definitivt. Det er et enkelt, men effektivt verktøy. Leksjon 24, søte fristelser. Har du noen gang lyst på godteri selv om det ikke er det sønneste? Hele tiden. Det er vanskelig å motstå de søte godbitene. Høyre. Men for mye kan skade tennene våre. Ja, jeg prøver å begrense meg selv, men det er tøft. Alt handler om balanse, antar jeg. Ekte. Litt overbærenhet her og der er greit. Nøyaktig. Moderasjon er nøkkelen til å nyte søtsaker. Og å finne sunnere alternativer kan også hjelpe. Absolutt. Frukt kan tilfredsstille den søtsugen. Leksjon 25, avisenes rolle.
Aviser endret virkelig hvordan vi bruker informasjon, gjorde de ikke? Ja. De er viktige i alle større byer. Og de holder oss informert om verden. Nøyaktig. Det er utrolig hvordan de former opinionen. Høyre. De kan påvirke sosiale endringer. Ja. Men industrien utvikler seg med teknologien. Ekte. Digitale plattformer blir stadig mer populære. Men tradisjonelle aviser har fortsatt verdi, gjør de ikke? Absolutt. De tilbyr dybderapportering. Leksjon 26. Unike dyr. Har du noen gang tenkt på hvor unike kenguruer er? Ja. De er så interessante skapninger. Og de finnes bare i Australia, ikke sant? Nøyaktig. Det er utrolig hvordan forskjellige dyr tilpasser seg. Ja. Hver region har sitt eget unike dyreliv. Det er fascinerende å lære om habitatene deres. Sikkert. Bevaring er viktig for disse artene. Absolutt. Vi må beskytte miljøet deres. La oss spre bevissthet om unike dyr. Leksjon 27. Beredskap. Det er alltid godt å være forberedt på nødsituasjoner, er det ikke? Ja. Jeg håper vi aldri møter en. Nøyaktig. Men å vite hva du skal gjøre er avgjørende. Ja. Å ha en plan kan redde liv. Sikkert. Det gir deg trygghet. Og det er ikke vanskelig å forberede et grunnleggende sett. Ekte. Bare noen få viktige ting kan gjøre en forskjell. Ja. La oss oppmuntre andre til å forberede seg også. Absolutt. Å være proaktiv er alltid smart. Leksjon 28. Væskeforskrifter. Visste du at det er regler for væskebeholdere? Ja. Det er interessant hvor strenge de er det ikke? Høyre. Ingen væsker under 100 milliliter på flyreiser. Nøyaktig. Det er av sikkerhetsmessige årsaker. Ja. Det er overraskende hvor mye vi tar for gitt. Ekte. Små ting kan gjøre en stor forskjell. Å være klar over disse reglene hjelper oss å reise bedre. Absolutt. La oss minne alle om dem. Ja. Kunnskap er makt når du reiser. Leksjon 29. Dagligvarelister. Har du begynt å lage dagligvarelister? Ja. De er en livredder for shopping. Absolutt. Det hjelper meg å huske alt jeg trenger. Høyre. Frukt, grønnsaker og brød er nødvendig. Ja. Det er lett å glemme ting uten en liste. Nøyaktig. Og det sparer tid i butikken også. Sikkert. La oss fortsette å dele listetipsene våre. Ja. Det gjør shopping mer effektivt.
Sammen skal vi erobre dagligvarehandelen. Leksjon 30. Lemmer og ressurser. Har du hørt om kunstige lemmer? Ja, de kan virkelig forandre liv, men det er en stor utfordring. Det virker umulig å erstatte alle lemmer som går tapt. Du har rett. Det er aldri nok ressurser til alle som trenger det. Hvorfor er det det? Finansiering og teknologi er store problemer. Ikke alle har tilgang til dem. Det er så sant. Hva kan gjøres for å forbedre dette? Vi trenger mer bevissthet og støtte til forskning og finansiering. Jeg er enig. Det er et viktig område som krever oppmerksomhet. Leksjon 31. Hobbyer slapp av. Har du noen hobbyer å slappe av? Ja, jeg liker å lese bøker og gå turer. Det høres avslappende ut. Hva slags bøker leser du? For det meste skjønnlitteratur og noen mysterieromaner. De tar meg til en annen verden. Jeg elsker mysterier. De lar deg gjette til slutten. Nøyaktig. Det er spennende å finne ut plottveien din, Jean. Har du en favorittforfatter? Ja, jeg liker virkelig Agatha Christie. Hva med deg? Jeg liker Dan Brown. Bøkene hans er så engasjerende. Leksjon 32. Nødvendige arrangementer. Hvilke nødvendige arrangementer må du gjøre for turen? Jeg må bestille hotell og bekrefte flyet mitt. Hvor lang tid vil det ta å overføre reservasjonen min? Vanligvis tar det bare noen få minutter online. Det er praktisk. Hva med transport? Jeg burde bestille en biltjeneste til flyplassen. God idé. Det er alltid bedre å planlegge fremover. Definitivt. Det sparer mye stress. Jeg burde gjøre det samme for min neste tur. Leksjon 33. Babyutstyr. Hva synes du om å bruke en bassine? De er koselige, men en barneseng er tryggere når baby vokser. Det gir mening. Sikkerhet er prioritet. Nøyaktig. I tillegg varer barnesengene lenger. Har du sett på forskjellige stiler? Ja, det er så mange søte design der ute. Det er fint å ha alternativer som passer med innredningen din. Sikkert. En stilig barneseng kan forbedre barnehagen. Jeg elsker ideen om et temarom. Leksjon 34. Reiseplaner. Har du vurdert å reise i sommer? Ja. Jeg er spent på alternativene. Hvilke land ser du på? Jeg tenker på Europa. Kulturen er fantastisk. Flott valg. Har du sjekket visumkravene? Ikke ennå, men jeg burde. Det er viktig å planlegge fremover. Absolutt. Hvert land har forskjellige regler. Jeg skal undersøke dem i kveld. Takk for påminnelsen. Ikke noe problem. Det er bedre å være forberedt.
Leksjon 35, bookingstrategier. Når pleier du å bestille reisene dine? Jeg foretrekker off-season, det er billigere. Smart strategi. Bestillinger på ukedager kan også spare mye. Nøyaktig. I tillegg gir færre folkemengder en bedre opplevelse. Har du funnet noen gode tilbud i det siste? Ja, jeg fant en god pris for et hotell. Det er kjempebra. Hvor bor du? Et fint sted nær stranden. Kan ikke vente. Høres perfekt ut for avslapning. Leksjon 36, sunn snacking. Har du noen gang lyst på noe søtt eller salt? Hele tiden. Jeg prøver å velge sunnere snacks. Hva pleier du å gå for? Jeg elsker frukt eller nøtter i stedet for chips. Det er en god idé. Det burde jeg også prøve. Alt handler om balanse, ikke sant? Nøyaktig. Sunn snacking holder energinivået oppe. Dessuten føles det godt å ta bedre valg. Avtalt. La oss dele snackideer. Leksjon 37, valutasnakk. Vet du hvor mange kvartaler som tjener $1? Ja, 4/4 utgjør $1. Nøyaktig. Og $1 er verdt 100 cent. Det stemmer. Det er interessant hvordan valuta fungerer. Jeg liker å lære om forskjellige valutaer rundt om i verden. Jeg også. De har alle unike design og verdier. Hva er din favorittvaluta? Jeg elsker de fargerike sedlene fra andre land. De forteller virkelig en historie om kulturen. Leksjon 38, kunstutforskning. Har du noen gang prøvd å male eller tegne? Ja, jeg elsker det. Kunst åpner en ny uttrykksverden. Det er utrolig hvor kreative vi kan være. Absolutt. Det er også terapeutisk. Har du et favorittmedium? Jeg liker akvarell. Det er så flytende og levende. Det høres vakkert ut. Jeg kan prøve det. Det burde du. Det er gøy å eksperimentere med farger. Jeg skal definitivt se på det. Leksjon 39, daglig rutine. Har du en fast rutine etter jobb? Jeg pleier å gå på treningssenteret rett etterpå. Det er flott. Å holde seg aktiv er viktig. Ja, det hjelper meg å slappe av etter en lang dag. Har du en spesifikk treningsøkt? Jeg elsker en blanding av kondisjonstrening og styrketrening. Det er en balansert tilnærming. Det holder ting interessant, helt klart. Jeg kan bli med deg en kveld.